Nå sa jeg bare veldig mye hvite etter at det var. Hvis de kunne snakke, så tror jeg ikke de var skremme folk. Hvis laget var teilig, så var det som regel vært en mild vinter. Det var vi på jævlig mer potater før. I 1960, og det var så mye potater. I 1960, ja. I 65 år hadde vi noe mye. Ja, i 63 var det voldsomt. Og så mye potater til fylt til begge bengene. Og det var noe voldsomt spørre å delta i arbeidet. Være med på det meste. Så jeg har ikke noe å klage på.